Bli med på en spektakulær reise mellom bakkar og berg på Sunnmøre. I over 100 år har området vært en vugge for alpint friluftsliv. Men hvordan bruker dagens generasjon i fjellene? Hovedmålet for vinteren er jo bare det å stå på ski. Og så får man gjort noe kult på ski, så er det en bonus. Likte bedre hopping, for det var ikke sånn anstrengelse. Langrenn, det var et slit. Den største utfordringen i vinter blir at Lilly skal få en lillesøster. Blir drømmer til virkelighet? Når de sine mål? Og hva er egentlig det viktigste i livet? Jeg liker skikjøringa sine, eller bare generelt skikjøring og friluftsliv sine altfor mange gleder. Jeg føler at jeg finner roen her, og jeg klarer å utforske og utfordre, ikke minst. Jeg tror man blir å føle seg ganske liten når man står der inne med et par planker under beina og skal nedover. Det er sinnssykt stilig. Se det. Litt vardebygging. Neida, det er ikke de første som har vært her. Det er vi ikke. Ja, det er sikkert en litt annen approach på vinteren. Åh, helvete. Man vil jo ha best mulig forhold når man kjører her. Så det er jo kanskje det som er det store målet, å få det liksom alt det linet som det skal være. Så hvis man får gjort det her i vinter, så blir det artig. Men det er jo mye som skal klaffe. Her er ifra de minste og oppi bra store. Oppå her ligger et par hoppski, men det tror ikke vi bryr oss. Her har vi bakken, ja. Hopp, det var å komme seg opp og starte ned igjen og prøve å få klemme til sats og komme seg så langt og bra så en bare makta. Så var det fort gjort. Det hadde vært finere hvis det var snø og folk. Og hoppere. Kom igjen. Og gå og renne på stien. Det er kjekt, men hopping er nok for gammelt til. De snakker nå om Kasai som er 44, men det er vel 2 ganger den. Så er nok gjort for alltid. Krysser fingrene for en god vinter. Her er det den første. Begynner å bli stor nå. Klar for å stå på ski. Tida går fort. Så det er bare om å gjøre nyte det man kan. Ja, før og tidligere i karrieren min så
smalt det vel litt oftere enn det gjør i dag. Begynner vel å nærme meg slutten av karrieren nå, men jeg har hatt et langt og fantastisk liv på ski. Ready for action. Bodd veldig lenge i Frankrike og satsa stort på skikjøringa. Og nå har jeg flyttet til Sunnmøre. Hei du. Vil du være med hjem? Ja. Da må du hoppe til pappa. Så her skal vi ombord på store båten. 1, 2. Ser du han der? Helt oppe i masta? Nei, vinterens mål lære Lilly å stå på ski. Det ene. Og så det å få lagd årets filmpart. Glacier skiing. Skiing on glaciers. Kyrre! Jeg kjører renna på stip. Nei, vi har også vært på ski i dag. Ja, det er ikke skiforhold. Det var betongsnø, sånn som det bruker å være i Narvik, vet du. Er det samme der også? Ja, men hvor mye har det kommet det siste? Men det er kaldt der også. Shit. Ja, jeg vet ikke, hvis det ikke blir bedre her snart, eller hvis det ikke finner på noe, så tror jeg vi kommer hjem en tur. Yes, ok, hei. Hvordan er forholdene i renna? Dude, det var skittig. Ta og se her. Var det dårlig? Ja. Var det skikkelig dårlig? Ja, se veggene i renna. Det er liksom mega skittig. De er fete, de veggene her da. Ja, men det er ikke noe snø, så i dalen det er ikke... Det er ikke snø i det hele tatt. Blir det ikke noe bedre her enn det første? Nei, det er litt hva man gjør det til da. Det er jo... Det er ikke så bra skiføre, men du kan jo sikkert klatre litt. Nei, jeg tenkte jo... Dårlig skiføre er jo ikke dårlig klatreføre. Så å bruke litt tau er jo alltid artig. Kan vi skremme oss litt kanskje. Komme ut på komfortsonen. Det er kanskje den følelsen om å utforske selv som har betydning for min egen del. Det at andre har vært der før meg har ikke noe å si. Men det er den verdien det har for meg, det er det som betyr noe. Hvis vi ikke får det til, så får vi ikke til. Det trenger ikke å være noe verre enn det. Det er viktig å høre på fjellet også. For oss er det jo liksom, det er ikke tradisjonelt friluftsliv, gå i skogbogen og fyre bål. Men det er jo min type friluftsliv. Og for andre så kanskje det oppfattes ekstremt. Men for meg så, jeg føler ikke at det her oppfattes ekstremt. Wow! Oh my god. Oh! Sexy. Ja da! Jeg hadde ikke helt trodd det. Jeg var liksom skeptisk når jeg så bilder, fordi da så det jævlig bratt ut. Man må ut for å se det i virkeligheten. Så hvis det var gøy klatring. Okay. Bra løp, ass. Åh! Oh yeah! Oh yeah! Det er det kuleste jeg har gjort, nesten på sånn. Isstein, Isstein, mix. snø. Åh! Litt tom på energi, men full av opplevelser. For i dag har vært en kul dag. Man har fått pushet seg,
Jeg føler ikke vi har vært der vi ikke skulle være, men jeg føler vi har vært der at fortsetter vi lenger ut, så tar vi oss vann over hodet. Og det er liksom den der fine balansen der vi leter etter. Man vil jo ikke miste kontrollen, men man vil jo gå ut for en slags komfortzone. Så bra dag. Nå det premiere på ny film i kveld. Nå er jeg bort på TV 2 og har en liten runde i rampelyset. Mota øynene, sminke plass, snudder. Det er en ny mann. Det blir sånn en gang i året da, hvor det blir et par runder på TV-en, og så ror det. Og her i studio har jeg fått besøk av skikjører Karsten Gefle. Velkommen. Spektakulære bilder. Hvor risikabelt dette? Nei, risikoen jo litt sånn selvbelagt, så det velger man jo. Det er jo individuelt fra person til person hvor mye risiko du har lyst til å ta. Du, helt kort til slutt. Hvor får vi sett denne filmen? Det blir i kveld på Colosseum. Men jeg tror det gikk bra. Nå er vi ferdig på TV 2, så bare haster videre til NRK. Føles det litt som en rus nedover man gjør det man elsker høyest i hele verden? Det en rus? Ja, absolutt en rus. Det den beste rusen. Hadde du spurt meg for 10 år siden, så hadde jeg sikkert sagt at jeg hadde lagt opp nå. Men i dag så vet jeg ikke, så lenge jeg synes det gøy, og kroppen holder, og jeg får lov til å være med på så mye spennende og bra prosjekter som jeg får nå, så har ikke jeg tenkt å gi meg. Jeg har jo verdens beste jobb. You go in the middle. You want to step on our... We go like this. Okay. Now you go in the middle. Don't worry. First, he's a friend. You know, Karsten is he's like my family. As a skier, the first time I filmed with Karsten is 2005. And he came and he broke his shoulder the first day. And he said, I will come back stronger. And it's what he did. He make a big jump, he make a double cliff on that time. Nobody do it. He's a charger. Sometimes before, it doesn't happen anymore, but he used to be unplug his brain and going straight down. But now it's ski with the head and it's ski very, very well. Ekstra kjekt for meg at vi også i år har med en flott par fra Sunnmøre. Så det en som jeg ofte glemmer å takke, da, og grunnen til at jeg fortsatt får lov til å holde på med sånne ting, det min kjære kone Camilla. Nyt filmen, og ha en god kveld. Takk for meg. Most definitely I spent some of the best times of my life in the mountain with Thierry and Douglas. Å få gjengen over fra Frankrike med Douglas og gode budsjetter og bra opplegg rundt, og ikke minst god sikkerhet rundt alt vi gjør. Da. Det er høydepunktet for året å få med seg de gutta som vi har filmet sammen med i så mange år nå også. Det er utrolig gøy. Og jeg håper vi får noen år til i Norge også. Nei, jeg sluttet å drømme nå når jeg begynte på det 90. året. Da het en så lenge igjen å regne med. Jeg kan ikke legge noen fremtidsplan
planer nå. Det tror jeg vi får tenke på den dag i morgen, så ikke noe særlig for overmorgen. Det ser ut som det har snødd og blåst litt for mye inn i renna, så jeg tror ikke jeg føler meg trygg å gå opp der i dag. Det er jo litt sånn her, er det verdt det? Nei. Da kan man gjøre det her, så er det mye bedre. Da kjører pudder i dag. Det er liksom ikke noe å burde tenke på. Det er såpass mye bedre å være her nå. Nei, nå er vi på et skianlegg som er temmelig hemmelig. Men vi har en lokal helt med oss, som viser oss alle de gode skogene. Og som du ser, det terrenget her er helt vanvittig. Og snøen er også helt vanvittig. Smulmøre. Jeg leverer som vanlig da, hvis du ser vekk fra siste måned. Det har gått så langt at jeg har vurdert klimapsykolog da. Det har vært 3 uker med strålende sol, ingen nedbør. Man kan jo aldri være 100% sikker på noe som helst, men ved å eliminere så mange farer som mulig, da, så er man i hvert fall mye tryggere. Jeg tror det er viktig å se på muligheter framfor konsekvenser, og så får man prøve også å gripe de riktige mulighetene da, og så gå for de. Men det er jo sånn med skikjøring at det er jo farlig det som så mye annet, men man kan ikke gå rundt og være livredd for alt. Da får man jo oppleve veldig lite som er gøy. Hearing of stories of ancient land and glories, hearing people hearts call, some paths fall, nothing will break the seal. Vært i barnehagen og levert Lilly i skiklær. Truffet på noen misunnelige mødre og fedre i barnehagen. Akkurat i dag så skulle vi egentlig vært hos jordmor for nummer 2 som snart er på vei, eller snart kommer. Men siden det er siste dagen nå med skikkelig tørrsnø, så fikk jordmor vente litt. Hun treffer jeg vel tidsnok. Når jeg er så gammel, så fikk jeg lov å fare alene opp på Kålåsteig. Skiene var omtrent av samme alder som jeg. De drakk vann som en gammel slusk, sa jeg.
Så de ble både tunge og trege, disse skiene. Men det var jeg vil si, det var en kjekketur. Flott vær og flott utsikt. Der er virkelig utsikt på Kolosting. Nei, du ser det at jeg er ikke 20 år nå. Nå kan jeg ta meg tid når jeg vil. Nå har jeg vært pensjonist i mangfoldige år, så dette med å ha tid nå, det er opp til meg. Hvis det er for sært og blir litt snø nå, så må en nå prøve noen gang. Jeg må nå i alle fall fortsette til jeg er 90. Skal vi finne ut hvor? Det må vi gjøre. Det er en arena, da. Ja. Men det har vært så mye stang ut på denne, og jeg vet ikke, forholdene er ikke der. Så jeg orker ikke å jage. Nå vil jeg bare ha flyt, og derfor har jeg egentlig vil fære her. Jeg vet ikke, her i området så kommer vi oss i hvert fall til en plass der folk trenger båt. Det er jo litt deilig å kunne gå i fjellet uten å møte på alt for mye folk også, da. Det er ikke litt ambisiøst. Men det blir ikke litt kjekt å få litt sånn mer sammensatt naturopplevelse med å både få paddlinger og ski? Jo, men det er paddling på vinteren, da. Jeg kan jo ikke paddle. Sæbø klokka 5, paddle, skår, smekk, smekk. Good. Ok. Da sier vi. Nå er vi på Sæbø, på Sunnmøre. Utrolig flott område. Du har vanvittig flott utsikt til masse flotte fjellsakser her borte. Og Slogen, som veldig mange har hørt om, så det er hjertet av Sunnmøre. Bare husk å skylle skiene når du kommer hjem. Hobbykajaker. Sånn ekstra hobby. Sånn 1-2 ganger i året, kanskje. Når du holder fast med en, og så vrir du. Han pappa har en kajak, da. Ok. Nei. Oh yeah. Det er på en måte når det er ingen andre som våkner, det er ikke noe motorstøy fra veiene. Det er på en måte det så fint du kan få det. Det her blir spennende. Det blir det. Hvordan går det med Petter, da? Kunne kanskje ha padlet litt med kajak før vi kom hit i dag. Han kommer seg fremover, da. Bare vingler litt sånn her. Det er liksom ikke noe sånn stø kurs. Går det bra, Petter? Det er scenic shit, da, men... Det er ikke rart jeg har valgt å bli sett med her når det ser sånn ut som det her. Det er jo... Nei, fjellet det har en spesiell tiltrekningskraft når en har bodd og oppvokst rundt fjell før. Men så er det jo hakket kvassere fjell her på Sunnmøre, så... Da må en bare bo her litt. Nei, skal vi begynne å bevege oss? Må det. Opp og få litt utsikt. Det er litt kinkig vei opp, men ja, vi får snakke litt med Petter, og så finner vi en smart vei. Han er dyktig til å finne løsninger på sånne problemer, så
Altså, jeg er ikke en O2-jager. Men jeg er jo der at jeg er der for turens skyld. Litt for nedkjøring også. Ja. Mesteparten er jo for nedkjøring, ellers så hadde jeg jo hatt helt andre ski. Det bygger seg opp et klimaks da. Du bare føler du gjør det fortjent for det. Man driver jo hele tiden og gleder seg hvert skritt man tar på en måte, så er det sånn, yes, nå gleder jeg meg til nedkjøringen. Det er litt mer fortjent da, de svingene du setter. Ja, det er vel kanskje det. Er det en person som trakker sport? Er det en person der borte? Er det mulig? Han var ikke der i sted i hvert fall. Det er det sykeste. Ja. Nei, vi får bare gå, vi også. Turbulent dag. Så har de vært her før oss. Men det er jo fortsatt masse god snø å hente her. Og de kjørte heller ikke den linjen der jeg skal kjøre. Fram noe jævlig. Hvordan var det, ja? Det var fint. Man blir våken. Oi, her skal jeg ned. Det er liksom ikke noe oppvarmingsstrøm. Det er bare rett på. Men det er vel sånn det er. Så rett før toppen her så vi 3 karer som var på vei. Og så trodde vi jo kanskje det at siden vi padlet kajak for å komme hit, så skulle vi kanskje få urørt snø. Ja. Ikke folk hadde vært før, men det... Villsnøen på Sunnmøre er oppskrytt. Ikke kom hit, det er ikke noe fint her. Sånn er det. Naturen er for alle. Det er det. Har det gått, Lille? Vi er ganske privilegert, særlig nå når vi har fått barn. Han er jo litt vekk å reise, men så har han kanskje verdens mest fleksible arbeidstid også. Noe jeg setter veldig pris på i hvert fall. Så litt misunnelig også, kanskje, er det lov å si? Ha det. Ring da. Skal vi møte min gode venn Asbjørn, som har fått barnefri, han også. Vi har blitt for gamle til å pushe grensene så veldig, men
blitt enige med at vi skal ut og ha det gøy. Litt ekstra trøkk i bindingene i dag, så at det ikke i hvert fall det skal stoppe oss. Ja, nå skal vi ut og fly litt helikopter da, prøve å få noen bra linjer på film. Alt ligger til rette for at det skal bli bra. Hvis vi har godt føre og medvind og bra driv i gruppa, så er det bare å kjøre på da. Skikjøring for meg så er det har vært forbundet med glede og også mestring da, hele livet mitt. Selv nå når jeg er blitt 37 år, så føler jeg fortsatt at jeg lærer nye ting. Og den mestringsfølelsen som skikjøringa da gir, jeg tror kanskje det er noe av det som jeg setter aller størst pris på da, og det å kunne være ute og leke i naturen sammen med gode venner. Vi må nesten bare se at hva vi klarer å gjøre, hva vi klarer å snike oss inn på av terreng her nå da. Det er det jeg tenker først. But we can hear, now we can hear, loud and clear, bells in our stomachs, when truth is here. Now we can hear, loud and clear, bells in our stomachs, when truth is here. Now we can hear, loud and clear, bells in our stomachs. Hjemme hos oss er det Asbjørn og resten av jentene. Asbjørn og jentene, ja. Det blir jo Karsten og jentene hjemme hos oss også da. Jeg tipper jo de er litt misunnelige. De skulle vel egentlig helst vært med selv, men noen må være hjemme og passe på barna. Nei, det var feil å si. Ja da. Men de vet jo da at disse dagene her vi lever for, så vi er ikke helt... I hvert fall kan jeg snakke for meg selv at jeg er ikke helt god å ha i hus hvis jeg ikke får lov til å dra ut og nyte sånne dager som dette her innimellom. Vi er for godt vant gjennom mange år. Og da vi vet, problemet er at man vet for mye. Ja. Da vet man hva man går glipp av, og det er problemet. Hvis man er helt totalt uvitende, så har det jo ingenting å bety. Men vi vet for mye. You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. I'm never gonna let the day begin. Never gonna let the day begin. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. Oh, don't wake me up before you go, and I'll just make this bed my home. Oh, darling, please just let me sleep. Ja, det er bra kjørt, Karsten. Det gjelder, det er nå sånn don't crack under pressure. 5 sekunder. Ok, da kjører vi. Never gonna come down from above, 'cause everything looks better from above. Nothing's ever as it seems, yeah, except in that world that I dream of. Gonna lose the ones I love. Never gonna lose the ones I love. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that world that I dream of. Oh, don't wake me up before you go, 'cause
Jeg tror det er den sånn hvis vi skal ha noe håp da, med sesongen her. Så er det den helgen her vi må gå for det. Men og mormor gikk bort på torsdag. Det er begravelse på mandag. Det var litt ventet da. Men det var kjipt likevel. Jeg orsker ikke, jeg har ikke... Jeg vet ikke. Jeg gir ikke å stå og filme, og så... Det er et ditt prosjekt da. Ja, men jeg må ikke dokumentere det. Jeg har lang tid på meg for å få kjørt den der i perfekte forhold. Ha det så lenge. Dette var det. Det var det. Få hilse igjen da. Det skal jeg. Ta send meg noen bilder. Og så... Ja, fra Renna, hvis du stikker. Ja, og så sier til guttene at take it easy. Det har blitt mye planlegging i hvert fall, litt gjennomføring. Jeg føler at vi er såpass fornuftige da, at vi velger å avstå hvis vi synes det blir for skummelt. Renna står og... Ja, jeg tror ikke hun blir fjernet da. Hun er der sikkert neste år også. Ja. Jeg tenker at vi kan prøve å gå da, så går vi fra safe spot til safe spot. Vi må ta forhåndsregler. Safety first, uansett. Sement. Måtte brekke den ut, så forplanter seg dårlig. Da konkluderer vi med at det er stabilt snø da, i hvert fall her. Kan kikke igjen litt lenger opp da. Ja. Det er jo synd at Petter ikke får bli med. Det er jo dette han har ventet på å kjøre i 2 år. Men det kommer jo flere vintere da. Bra muderen ikke ser meg nå. Hvem vil kjøre først? Jeg kjører først, jeg. Ja. Blandet følelser, skrekk, blandet fryd. Jeg hadde aldri trodd han skulle være så fett. Pappa, aua. Pappa har fått litt avhånd på fingeren. Ja. Ja. Det går bra. Kakka. Stakkar. Skal vi dra på ski i dag? Ja. Ja! Ja, jeg. Det blir litt tidlig med storsatsing her nå, men ta sikte på at du skal synes det er veldig gøy å stå på ski. Lili, kom. Nå skal vi kle på oss. Nå skal vi på ski. Nei, i dag er det lite stress.
Det Lilly sin dag, og pappa har vært på ski hele uka, så nå Lilly sin tur. Pappa har vært og kjørt pudder, han. Hæ? Nå skal vi opp og leke. Jeg kjørte vel første skirennet når jeg akkurat hadde fylt 3, men det var med god hjelp av pappa det også. Så Lilly ligger foran meg da, i løypa foreløpig. Hvis vi gjennomfører i dag da. Vi får se. Jeg tok pappa mellom beina. Tror du var født med skina på? Ja. Skal jeg få dette startnummeret med deg? Så da har jeg nok til det, hvis jeg får det med deg. Se hva du får da. Vær så god. Ja, vær så god. Har du kjørt fort på ski? Vinteren ble hektisk. Vi var vel ganske enige om at det ble ikke en ny sånn runde. Det var vi ikke så interessert i å utsette oss selv for. Blir det vel om en 10-15 år, så da satser jeg på at jeg ferdig med arbeidslivet, og så skal jeg være manager på fulltid for disse her to. Det er vel sånn passelig. Ja, jeg prøver å holde meg i bevegelse, men det blir mer og mer sakte. Og snarere og verte andpust og gående og sånn, men kan ikke gi seg for det. Jeg har lyst til å bevege meg noenlunde brukbart. Men noe ungdom, det har jeg ikke håp om å verte. Det har jeg innsett for lenge siden. Her har vi det bra. Nedpå her da ser man jo hjem igjen i alle fall. Er du der? Har ikke du med deg noe å drikke eller noe, du? Nei. Noe å drikke? Jeg har ikke med noe av det, nei. Jeg regner med det var best du fikk vite det vi levde. Ja, det var jammen det. Sterke viner med, så nå ble de veldig glade. Ja da. Ja, ha det. Ha det. Så nå har jeg jo fått beskjed. Jeg har likt det på arbeid, og jeg har likt meg med det jeg drev ellers, sånn, og gifta meg og fått etterkommere, barn og barn, og stå på skien og sånn fritidssyssel og ha familie og sånn er jo livet ellers. Så det må være atskillig viktigere.